Trygve Slagsvold Vedum advarer mot Erna Solbergs Norge. De vil gå inn for massiv nedleggelse av skoler over hele landet, sier han. Hvis Vedum kunne trylle, og på magisk vis endre befolkningssammensetningen, er det jo litt rart at han ikke har gjort det allerede, sier hun. Er det mulig å stanse flukten fra bygda? Og hva slags distriktspolitikk vil vi få hvis det blir en borgerlig regjering etter valget neste år? Finansminister og leder i Senterpartiet Trygve Slagsvold Vedum, du reagerte på noe Erna Solberg sa i VG etter vedtak om å legge ned skoler forrige uke. Det som nå skjer i Innlandet er noe vi kommer til å se flere steder fremover. Vi blir flere eldre her i landet, samtidig som vi får færre barn enn før. Da sier du, de vil gå inn for massiv nedleggelse av skoler over hele landet. Dette blir en viktig valgkampsak foran stortingsvalget neste år. Men hvis du mener Høyre og Erna Solberg får makt over hvilke skoler som legges ned, siden du nå sier dette blir en viktig sak i stortingsvalget, hvorfor har ikke du den samme makten nå? Det Erna Solberg sier i det intervjuet er også videre at vi, folk og ungdom ikke vil bo på bygda, at de må tilpasse tjenestene etter det. Og det er jo et helt tydelig signal fra Erna og fra Høyre hva de ønsker. Jo, de ønsker sentralisering av tjenester, og det gjorde de også forrige gang det var i regjering. På absolutt alle samfunnsområder så ønsker man det. Nå er det da tydelig på at de vil ha skolesentralisering. Men hvis du mener at Høyre og Erna Solberg får makt over hvilke skoler som legges ned, siden det blir en viktig sak i stortingsvalget, som du sier, hvorfor har ikke du den samme makten nå? Altså, men vi legger noe til rette for vekst og utvikling i hele landet, og så har vi også laget et nytt tilskudd som er rettet mot grunnskolen for å gjøre det mer lønnsomt å opprettholde små grunnskoler, noe Høyre har vært veldig imot. Vi bruker nesten 1,4 milliarder på det for å gjøre det mer lønnsomt å opprettholde små grunnskoler. Det har Høyre vært mot fra dag 1. Men hvis et sterkt Høyre i Stortinget kan stanse nedleggelser av skoler, da kan vel du gjøre det samme nå? Men det er det vi også legger til rette for, nettopp på det tilskuddet, at vi gjør nye tiltak, for eksempel redusert barnehagepris i de mindre områdene. Det vi har gjort med en stor ferjereform, halvert ferjepriser på ferjene, pluss gratis ferje til de minste stedene. Det vi gjør med å få ned flyprisene, det vi gjør nå med nedskriving av studielån, og også det vi har gjort på endring av inntektssystemene for kommunene, som gjør at mange av de kommunene som er inntektssvake skal komme bedre ut. Men nå snakker du ikke om massiv nedleggelse av skoler, ikke? Nå snakker du om andre tiltak. Vi snakker om at vi skal legge til rette for levende lokalsamfunn for å bygge et levende Norge, og det er det verdivalget vi står overfor, hvilket Norge er det vi ønsker. Og det Høyre tar til ordet for i den artikken som Erna Solberg gjorde intervju i, er jo nettopp at de mener at det er naturlig at det blir mer sentralisering. Hvis du ser i løpet av de siste 4 årene, så er det blitt 10.000 flere folk i de minst sentrale kommunene, så er det ikke sånn at det er sånn... Men du mener ikke at hun på Stortinget går ned for skolenedleggelser, som du sier i VG her? Jo, men hun sier jo det selv. Altså, her er det jo rett og slett ulike syn at hun er for skolenedleggelse, og Høyres folk i Innlandet synes dette var en kjempeide å sentralisere skoler. Dessverre fikk de med seg Arbeiderpartiet på det, og du fikk den her massive skoleopprøret du fikk i forrige uke. Så der er det bare ulike syn der Senterpartiet nasjonalt og i fylket, mitt eget fylke, da, ønsker å ha et levende, gode lokalsamfunn, skole nært der ungdommen bor, så ønsker da Høyre både i mitt hjemfylke Innlandet og også nasjonalt at det er liksom mer naturlov at alt skal legges inn til de mer større byene, og det mener jeg er feil, for at spesielt på videregående skoler så er det viktig å ha det i nærmiljøet. Vi vet at det er mer frafall, flere ungdom som sliter der skolen blir lagt ned. Det er lurt å ha en desentralisert struktur, det er bra for ungdommen og det er bra for lokalmiljøet. Hvis man ønsker et godt lokalmiljø, så er nettopp det å for eksempel bruke høyskole, videregående utdanning, den type institusjoner, at det ligger ulike steder. Det må med å bygge lokalsamfunn. Og så er det sånn for eksempel Åsnes, da, som ble en av de mest omdiskuterte skolene forrige uke. Det er et stort sted, det er masse folk som bor der, det er levende aktivitet, men så ønsker da Høyre både nasjonalt og lokalt å legge den ned, og jeg mener det er dumt og uklokt, og det kommer til å bli mer frafall og mer problemer hos ungdommen. Leder i Høyre, Erna Solberg, hva mener du med at det som skjer i Innlandet bare er starten? For jeg synes det er veldig viktig at vi som politikere tar inn over oss at vi står foran noen store utfordringer. Demografiutfordringen i Norge, altså det at vi blir flere eldre og færre unge og færre barn, gjør noe med også hvordan vi må organisere samfunnet vårt. Det betyr at det kommer til å være færre unge veldig mange steder, ikke bare i de små kommunene, men det kommer til å være mange andre steder i årene fremover. Og det at kommunepolitikere ser at de må lage en bedre struktur innenfor sin kommune eller innenfor sitt fylke på utdanningstilbudet sitt,
fordi de også skal løsrive penger til å gi bedre eldreomsorg i dette samfunnet. Det er en ganske naturlig bit i forhold til det. Og så er jeg også for veldig for levende bygder, og at mange skal kunne bo der. Jeg tror det grunnleggende for levende bygder, det er at du har private, lønnsomme arbeidsplasser, som denne regjeringen gjør det vanskeligere å være i distriktene, og at du sørger for at du får godt utdannet folk til de jobbene det er. Og da er det også viktig med kvaliteten på det utdanningstilbudet. Og i videregående skole så har vi ansvar for den største satsingen på yrkesfag som er. Og yrkesfag er utrolig viktig for fremtidig konkurransekraft for Norge. Og da må vi sørge for at vi ikke lager et skolesystem hvor det blir færre yrkesfag, flere almenfaglige linjer, fordi det er billigere, det er enklere, og du kan plassere det litt mer hvor som helst, men at vi har en stor bredde på de yrkesfagene som kommer. Fordi dette Norge kommer til å trenge i årene fremover. Men hva er det du mener med at Vedum må kunne trylle for å snu utviklingen? For da må du jo ha flere barn. Altså, det er helt naturlig at du etter hvert... Det er ikke tryllerier det, vet du. Nei, altså, men jeg tror han er ferdig med sin innsats på det området. Men det er sånn at når det blir færre barn, så vil det også gjøre noe med skolestrukturen. Jeg ser ikke at vi har ikke noen massiv satser. Vi satser stort sett mer på skole vi i alle de kommuner vi styrer enn det som har vært gjort når det har vært rød-grønt styre. Men vi satser på kvalitet, vi satser på kompetanse, og så tar vi innover oss at Norge må planlegges for fremtiden, og ikke bare se i bakspillet. Vi har en finansminister og en leder av Senterpartiet som ser i bakspeil og forsøker å styre etter hvordan alt var før. Men når ting forandrer seg, så må vi også tørre å ta de grepene. Og da må vi ha livskraftige bygder basert på privat næringsliv, på muligheten til å kunne skaffe gode jobber. Og så må vi sørge for at vi har gode tjenester. Okay. Der hvor folk faktisk nå velger å bo. Og de gode tjenestene dreier seg om ikke minst å ta vare på bygdebyene. Du vil tape mot den demografiske utviklingen. Den sier her, det blir flere eldre, det blir færre yngre. Og da kommer skoler til å bli lagt ned og bygder til å dø. Ja, det er markedstro Høyre som Erna Solberg har blitt leder for. Der så tenker han at det bare utvikler noe som markedet styrer, men i Norge så har vi hatt en annen visjon hvis vi har ønsket å utvikle store og små steder og brukt politikken nettopp til det. Og så har jo denne regjeringen gjort en del nye grep, for eksempel redusere barnehageprisen, for vi ønsker at det også barnefamilier skal sette enda mer attraktivt å bosette på det delen av de minste stedene. Det stemmer Høyre imot. Nå kommer vi da med et nytt grep for nedskriving av studielån, nettopp for at det skal bli enda mer attraktivt for høyere utdannet ungdom å flytte til for eksempel Åsnes eller andre steder. Det blir spennende å se hva Høyre kommer til å stemme for det. En av Høyres representanter fra Solør sa at det var galskap at vi foreslår det forslaget. Jeg mener at det var klokskap nettopp at vi ser det. Så vi har en visjon for Norge at vi skal utvikle både de store og de små stedene. Og så ser vi at en del av de stedene som nå, for eksempel Dokka eller Åsnes og de stedene som mistet skolested, der er det en stor utfordring at ungdom detter ut av videregående skole hvis man legger ned skolen. Og det der er det forskningsmessig belegget. Det kom en ny rapport senest i dag som jeg så nå på nettet på forskning.no som viser at der du legger ned den videregående skolen, er det flere ungdom som faller utenfor. Og da må vi bruke politikken aktivt. Det er jo derfor Norge er helt annerledes enn Sverige. At vi har lagt høyere utdanningsinstitusjoner, vi har lagt universitetet til Tromsø, vi har lagt høyskoler til Nesna, vi har gjort den type grep nettopp for å utvikle landet. Og når Erna styrte sammen med Venstre og FRP, så var alle grepene en retning sentralisering. Og de reformene som nå Senterpartiet har gjennomført sammen med Arbeiderpartiet, Høyre er konsekvent imot. Og så har jo Høyre varslet at de vil ha en ny runde med kommunesammenslåing. Og en ny runde med kommunesammenslåing kommer til å bli mer sentralisering av makt. Og det er det Høyre ønsker. Jeg mener det er uklokt. Og jeg tror ikke folk ønsker å ha det. Og derfor er det viktig at vi diskuterer det inne på stortingsvalget, sånn som vi gjør nå. Ønsker du at vi skal ha større, mer sentraliserte enheter? Eller ønsker du et desentralisert Norge, der vi har levende bygdebyer, byer og små steder? Sist gang Senterpartiet satt i regjering, så satt de faktisk rekord i antallet landbruksenheter som ble nedlagt, og antallet skoler. Det var flere skoler som ble nedlagt i den perioden du satt i regjering sist gang, enn når jeg satt og ledet Norge. Så det er et eller annet med bildene, for det er ikke markedet, det er faktisk folk, og det er folk som får færre barn, det er demografien som endrer seg. Og hvis vi ikke lager en politikk som gjør at vi faktisk skaper sterke steder i distriktene, så kommer folk til å flytte enda lengre. En av de tingene som vi er opptatt av er om vi laget en egen strategi for, det var å sørge for at bygdebyene kunne vokse seg bedre. Fordi vi så at flere ønsket seg nærmere et sted med et litt bredere arbeidsmarked, en litt større mulighet. Og så må vi satse på mer samferdsel og infrastruktur. For det betyr at folk kan jobbe og reise litt lengre. Det betyr at du kan bo i distriktene og reise inn mot det mer sentrale stedet hvis du trenger å gjøre det. Og så har jeg lyst til å si, ja, dere gikk inn for lavere barnehagepriser. Vi ga mer penger. Vi ga like mye penger til barnefamiliene som dere gjorde. Men vi ga det som barnetrygd.
bygd, sånn at de fikk valgfriheten til hvordan de ville bruke det. Og det gjorde at de med lavest og dårligst økonomi satt igjen med mer penger. Det mener jeg er riktig, at vi gir barnefamiliene friheten, men de fikk ikke en krone mer med dere. De som hadde dårligst råd fikk mer med oss. Og så er det viktig å si, ja, vi er faktisk for noen av de personrettede virkemidlene. Vi innførte en ganske stor satsing på avskrivning i Nord-Norge på lærere, for å sørge for at vi fikk flere lærere til norske skoler. Også fordi vi ser at det er attraktivt, og altså vi må gjøre det attraktivt for lærere å komme ut til de bygdebyene, og komme til andre steder, være med på å drifte skolen vår fremover, for det er også en stor mangel på kvalifiserte lærere i mange av de stedene som nå sliter med elevtallet. Altså Høyre, når vi hadde et distriktspolitisk tiltak på barnefamilier, som var det halverte barnehagepriser i de minst sentrale kommunene, så gikk Høyre imot, og så vi gjorde det også gratis i Finnmark og Nord-Troms, så vi mener at det var klokt. Men det, også gikk det imot at vi skulle ha halvert resten av landet, for jeg synes det var et veldig godt tiltak. Også, vi hadde også et målrettet distriktstiltak. Og i skatte- og avgiftspolitikken så er det alltid sånn at når det er tiltak som har konkret distriktsprofil, så går Høyre imot. For eksempel så finansierte de lavere formuesskatt i fjor, som var på rundt 2,7 milliarder, som hadde lavere formuesskatt, med 3,4 milliarder kroner i økere drivstoffavgifter. Så det er en veldig konsekvens linje i Høyres politikk, men det som er hovedsuksessen i Norge, er nettopp at vi har brukt også statlige arbeidsplasser, kommunal virksomhet, lagt det lokalt. Og det er derfor spesielt videregående skoler, høyskoler, universitet, at vi har en spredning av det skaper kompetansemiljøer, også på de små stedene. Og Åsnes, du sier at vi satser på bygdebyer. Åsnes er en klassisk bygdeby. Det er 15 000 mennesker som sogner til det området. Hvis det er et for lite sted til å ha en videregående skole, så har du knapt igjen den type bygdebyer som du snakker om, Erna Solberg. For vi trenger de utdanningsinstitusjonene for å bygge samfunn, og det er det også det lokale næringslivet trenger, og vi trenger ikke en ny stor kommunereform. Okay. Dere ble inne på prioritering av de store pengene. Jeg har lyst til å spørre deg, Solberg. Du kom med hard kritikk av finansminister Vedum i dette VG-intervjuet vi viste til, og pekte på at kommunene har rekordstore underskudd, men Senterpartiet sitter i regjering. Det tjener en finansminister lite til ære å late som om det finnes penger til alt, samtidig som han i budsjettene sine ikke leverer på forventningen han skaper der ute. Og så leser jeg nå at sentrale høyreordfører i Asker, Drammen og Lier skriver overføringene kommunene får fra staten er rett og slett ikke i nærheten av å kunne oppfylle alle kravene og forventningene som kommer fra en søkkrik stat. Hvor skal Høyre ta pengene fra når dere vil tydeligvis ha mer penger til kommunene, til politiet, mye mer til Ukraina, de vil ha store skattelettelser, dere skal bruke mindre penger i budsjetten enn regjeringen? Hvor tar du disse milliardene fra? Ja, vi har lagt frem alternative statsbudsjetter som har vist hvordan vi dekker det inn. Og så har jeg lyst til å si kommunesektoren, når vi gikk av, altså, denne regjeringen skrev faktisk i forbindelse med nasjonalbudsjettet for 2023 at det var en veldig god økonomisk situasjon, eller revidert nasjonalbudsjettet, god økonomisk situasjon i kommunene. Men vil tilbake til spørsmålet, hvor skal Høyre ta milliardene fra? Vi har sittet i regjering, og ja, vi kommer til å stramme inn på en del ting. Vi kommer til å drive, og det offentlige er mer effektivt. Pek på hvor du tar titall milliarder fra, som denne lista her innebærer. Vi la et alternativt statsbudsjett frem i fjor, hvor vi altså omdisponerte ca. 22 milliarder kroner. Noe av det var omdisponering som innebar at vi økte noen miljøavgifter, men mye av det var fordi vi tok ned ting på for eksempel et ABE-kutt. Vi sørget for at vi hadde bedre ordninger for å understreke arbeidslinjen innenfor arbeidsmarkedet for å få til denne typen ting. Da får vi mer arbeidskraft, og vi får mindre utgifter på statsbudsjettet. En ganske viktig del av det. Men jeg må få lov å svare på de harangene. For det grunnleggende spørsmålet er, kan vi faktisk fortsette i Norge og ikke ta inn over oss at demografiendringene betyr noe for Norge som nasjon? At det betyr at det blir endringer, at vi skal finansiere en eldreomsorg, vi skal ha flere folk inn der, okay, og da blir det endringer som lokalpolitikere er nødt til å være med på å ta. For det er viktig da at det har blitt 10 000 flere mennesker i de minst sentrale kommunene i løpet av de siste fire år. Ikke 10 000, færre. Men det er alltid sånn at når Høyre kommer til svar, så er det svaret å sentralisere. Og når vi gjør grep for å omfordele, for vi ønsker at kommunene hele landet skal ha gode muligheter, så blir det opprør i noe av for eksempel i Bærum, hvis at vi ønsker noenlunde like muligheter om du bor på Lillestrøm eller bor i Bærum, bor på et lite sted eller et stort sted. Det er vår visjon for Norge, for vi ønsker ikke et land med store forskjeller. Vi må gå inn for landing med små forskjeller. Klokka åtte. Det var Politisk kvarter. Takk for at dere kom. Jeg heter Bjørn Myklebust.